Jeg undres av og til hva det er som gjør at minnet om en sånn mann har levd så lenge og holdt seg så i live, ikke bare her i distriktet hvor han virket, men også ellers i landet. Prekenen hans er stort sett borte. De er borte. Ja, hva slags forklaring har du på det? Det er mange mennesker å huske. Det er 300 år og hver så det siden han... Det er mange mennesker å huske, men jeg tror ikke det er så... Jeg tror ikke det er så mange, mange mennesker og så mange forfattere opp gjennom tiden som har sett det som sin oppgave å skrive for folket sitt. Det som var vanlig på herr Peters tid, blant hans samtidslitterater, det var at man godt kunne skrive sånne topografiske dikt som han har gjort i Nordlands Trompet. Det er ikke et enestående dikt i hans samtid, men det hans medforfattere gjorde, det hans kolleger gjorde, det var å hylle kongen og fyrsten med diktningen sin. Men herr Petter, han skrev «Vær hilset i Nordlands bebyggende menn» og adresserte dermed diktningen sin til folket. Og på den måten kom han egentlig litt utenfor kirkens murer. Diktningen hans og hans person har aldri hatt noen særlig betydning i den norske kirke. Men i folket, fra Nord-Norge og nedover langs kysten, opp i Setesdal og Telemark og de andre dalene, ned på Hadeland og helt ned i Halden, der har folk hatt tingene hans og satt sine egne toner til dem og fortalt sine egne historier og legender og myter om denne presten deres. Han var jo frodig. Han var meget frodig. Han var meget frodig. Hvordan ville det gått med en kjerke i dag? Ja, det var jo en her i dag som sa her på Alstad at hadde herr Petter vært prest i dag, så ville han vel fått sparken. Tror du det? Nei, jeg vet ikke. Petter tok jo alt, hele livets virkelighet inn i sin favn. Enten det var kvinnens dobbelte deilighet, eller det var de grønne jordene, eller fjellene, eller øl og brød og fisken. Alt tok han, hele folkets hverdag tok han inn i sin favn og løftet det opp til Gud og lovpriste Gud for alt dette.